kunne jo lese lagoppstillingen I hvert fall før denne kampen, og det to uforandrede lag fra forrige serierunde hvor begge vant da. Tromsø tar avspark med Ruben Yttergård Jensen, en av de som veldig god utspilt I nå, Sjøeng. Nå vi Opsahl. Fin dragning. Plass for Erlien som skyter. Ja, første gode eksempel på noe Tromsø veldig god på å spille gjennom disse stikkerne sentralt på... Tålmodig øyeblikket nå, Tromsø. Ikke på noe stort tog, men også en interessant situasjon her. Yttergård Jensen som stopper det angripet til Vålerenga. Får det gule kortet av Tore Hansen. Bjørdal ser etter Håkans. Juklerød innlegget. Det smart! Og Andrej Ilic der. Han klarer ikke å presse avslutningen under tverrleggeren, men et godt Vålerenga-angrep. Ja, her ser vi jo grunnen til at de vektlegger innlegg veldig mye da, Vålerenga med Juklerød. Grunnen til at han spiller pisk inn I innleggen og sikter på Ilic, der treffer han også. Det absolutt mulig å score. Han må strekke seg litt etter ballen, så da blir det ikke en kontrollert avslutning ut av det, men småfarlig I hvert fall fra Vålerenga. Dette her med de høye innleggene jo noe de fleste lag forventer at de skal prøve å treffe Ilic på hodet. Angriper de på flere forskjellige måter. Felles for dem alle at innlegg sentralt. Det en duell. Strandberg som fyrer seg opp I etterkant av det. Det greit frispark det til Tromsø. Det oppgår I kveld for ordringen av Stefan Strandberg. Frisparket kort her, Tromsø, men med det så denne første omgangen ved veis ende. Det målløst mellom Vålerenga på dette Vålerenga-laget, for nå det en omgang igjen av Eliteseriesesongen 2023. Vålerenga på direkte nedrykk. Tromsø har alt lagt til rette for seg. Han kanskje komme på en dødball I form av en corner. Med Riisnæs utover skrudd. Midt inne I feltet, retning Aronkil Olsen, men aldri nærheten egentlig av å nå fram til han. To Tromsø-spillere som nærmere ballen. Spetter den gunstig for Vegard Erlien. Og det en god takling av Aronkil Olsen. Helt avgjørende, hadde Sakarias Opsahl sluppet fri der, så hadde Vålerenga vært I kjempetrøbbel. Ja, den kjempetaklingen han har De meterne han trenger, og den gutsen til å sette inn taklingen også, Aronkil Olsen. Viktig. Oi, oi, oi! Haugaard med en kjempebrøler! Strand får tak I ballen, og her må da Vålerenga skåre! Men de gjør ikke det! Christophe Psyché! Tert ut også, det vanvittig godt prest av Petter Strand, som I fyr og flamme nå. Fryktelig av Haugaard selvfølgelig, setter den fint opp også for... Håkans, men der Christophe Psyché med hodet. Fantastisk redning med panna. Han header ned I armen sin også. Han header ned I armen. Så da kommer jo den delen av henstregeren. Vålerenga! Ja, det jo en sjanse de ikke kan brenne. Oi, oi, oi. For en situasjon. Haugaard på en ordentlig blåbærtur. Ups. All statistikk denne sesongen peker jo mot at Tromsø skal vinne denne kampen. Nest beste bortelaget I hele Eliteserien mot det dårligste hjemmelaget. Ta sølv dersom de vinner kampen. Men fotball så mye mer enn det. I tillegg så har jo ikke Tromsø noen gang vunnet på denne stadion. Det en glimrende ball, så det I hvert fall ut til en stund, men igjen så Psyché der, mot Ilic. Oi, det et tigersprang fra Jakob Haugaard unna. Unn I øyeblikket. Ja, det Vålerenga som bestemmer, og den som bestemmer mest av alle, det Petter Strand som plukker opp den her også. Så våken, innlegget det godt når Ilic sniker seg foran Gunnarsen. Redningen også god. Man
får bruk for lengden sin der, Haugaard. Får mye ut av heddinga der, Ilic, ikke noen ny corner mot Bjørdal. Tromsø som vinner duellen, men header den bare utover kortlinja. Da får Riisnæs en ny mulighet. Og nå har det våknet litt på intility. Vi har passert timen, det var spådommen din, Simen. Akkurat nå så det ordentlig livlig her. Ny corner! Det mål! Det Andrej Ilic! Mannen som har sørget for at Vålerenga ikke for tapte for denne kampen her, som på plass, og kanskje sender Vålerenga inn I Eliteserien 2024, og så for et øyeblikk! Hodespesialisten Ilic som får sjansen, han sløft av Tromsø. Der Ilic god, han sterk, han råsterk. Men han bukker den I mål. Etter et Vålerenga-trykk, rett I vers fra Haugaard, ikke spesielt gunstig den returen. Han så iskall også, Ilic, han står bare planta på bakerste stolpe. Forsyner seg grovt. Akkurat når de trenger, og her kommer bytten også, her kommer det gode spillere. Spesielt Jakob Napoleon Romsås. Ut med midtstopper Jensen og spiss Nordås. Maï Traoré også inn her da. Ja, da fikk vi omsider kampens første scoring. Den sender Vålerenga opp på kvalikplass I øyeblikket. Kent Are Antonsen som venstre midtstopper nå for TIL. Psyché finner frem til Yttergård Jensen. Kommer på Napoleon Romsås ut til Diouf. Lyst til å slå inn på første og gjør det. Det et godt forsøk. Vegard Erlien som sniker seg inn på nærmeste stolpe. Ja, han sitter med nøkkelen også I Jakob Napoleon Romsås. Du ser han har en ro og en kreativitet som han manglet I tidlaget til nå I dag, men da skjer det mer når han kan komme på ball og time passningene godt som her til Diouf. Involvering også Aron Kiel Olsen, selv om han litt på etterskudd der. Kent Are Antonsen har slått I ørnesparket mot Vesterlund, vinner den første duellen. Andre duellen, Anner hos Oldrup Jensen. Kent Are Antonsen! Han drar den over mål til slutt. Håkans med returløper, men klarer ikke å få lagt topp Erlin I bakken. Helt over mot Maï Traoré, så går Borkrevink ned, og frispark for VIF. Ja, det var helt sikkert at Daniel Håkan skulle ta et gulkort, men han dropper og feller Tromsø-spilleren midt på banen. Når Traoré går I kroppen på Borkrevink, så det frispark det. Ikke veldig mye, men det nok. Fremdeles en liten mulighet for Vålerenga til å klatre opp forbi denne kvalikplassen. Nå må de holde dette resultatet, og Lillestrøm må score I Sandefjord. Så det viktige minutter dette for Vålerenga uansett. Det det for Tromsø også. De har virkelig fått hjelp fra Rosenborg og Godse I kveld, men har ikke klart å gjøre jobben selv. Men de må score nå. Så enkelt det Yttergård Jensen. Vi skal ta det fort, men får beskjed om at ballen skal legges litt lenger bakover. Stabler opp her nå inn I feltet Tromsø, Kent Are Antonsen. Pisker denne inn med venstrefoten. Kan Tromsø koble seg på igjen her da? Dette en fin mulighet, Napoleon Romsås! Til 1-1! Og Sølvhåpet lever for TIL! Oslo-gutten Jakob Napoleon Romsås utligner på intility. Vålerenga og spør om hva de faktisk kan gjøre nå. Ja, det gjør ikke så mye for dem. At det 1-1 gjør ikke så mye for dem. De må jo bare holde dette resultatet. En herlig treff av Napoleon her. Ja, det riktig mann som får den. Innom en Vålerenga-spiller også på veien, men et knallgodt treff av innbytteren. Kom dramatikken der. Det kom til slutt.
koker ordentlig her. Men der blåses det vel faktisk av. Det betyr at Vålerenga har sikret seg.